MMA er en kampsport. Det står for Mixed Martial Arts. Og det er blanding av mange forskjellige stilarter. Så i MMA så har du boxing, du har kickboxing, du har elementer fra Muay Thai, fra wrestling, fra grappling. Så du setter sammen de mest effektive stilartene til en kampsport. Det er ideen bak. Bra! Kneet opp, trekk i armene våre! Bra! Bra! I dag så har vi gått gjennom alt fra stående. Vi har gått gjennom litt slag, litt hvordan man forsvarer seg fra slag, litt hvordan man kommer inn på en motstander, hvordan man tar ned en motstander, og derifra hvordan man setter en submission på motstander eller en lås, og hvordan man forsvarer den låsen vi gikk gjennom. Så på 2 timer så har vi gått gjennom veldig mye forskjellig, så de skal få en introduksjon til hva MMA er for noe og hvordan vi trener. Det blir fremstilt ganske brutalt i media, spesielt gjennom UFC og sånn, men det er ikke det vi relaterer til her på trening. Her på trening så handler det om å ha det artig og kose og lære nye ting, og man skal aldri være redd for å gå på timer her på gymmet. Vi er veldig forsiktige med hverandre, og vi tar det rolig. Og vi er en god kompisgjeng som bare har det artig i lag, og det er ikke noe å være redd for sånn som meg. MMA på Lillehammer er fortsatt lite, men for et år siden når jeg kom hit, så var det ikke noe tilbud hele tatt. Nå er vi jevnt 10-20 stykk på trening hver eneste uke, og det blir mer og mer populært, og vi opplever absolutt en økning i interesse, og det er veldig bra. Så det er klart å slå her, gå rett inn på en hektar her. Så det er viktig at vi går her. Her er det klart.